Kjære venn, det Trond Strømli her igjen. Så flott å se at du har finnet veien hit i dag. I dag så har jeg lyst til å snakke med deg om et tema som stadig vekk dukker opp når jeg snakker med mine studenter. Og det dette her med denne motstanden vi ofte føler når vi skal begynne å vokse, eller når vi skal begynne med noe nytt i livet vårt. Jeg tror vi alle har kjent på dette her, ikke sant? At vi har en sånn idé om hva vi vil og hva vi må gjøre for å bevege oss mot det som vi ønsker oss. Enten om det mer penger, eller om det mer lykke, eller mer selvtillit, eller å bli slankere, eller hva det du måtte ønske deg, ikke sant? Så vet vi at når vi begynner med noe nytt, så vil vi nesten med en gang kjenne på en sånn motstand. Og hva det kommer av? Jo, det så enkelt som at kroppen din og sinnet ditt, det trives best når alt sånn som det alltid har vært, ikke sant? Når ting på en måte står litt stille, fordi det skaper en følelse av trygghet i kroppen vår. Og så det sånn at vi kanskje driver med noe som vi vet ikke noe bra for oss, ikke sant? Kanskje vi har en vane som vi ikke liker, som at vi røyker, eller at vi driver med noen slags selvsabotering og ødelegger for oss selv når vi skal tjene mer penger, eller vokse på jobben, eller bli flinkere til hva det måtte være. Ikke sant? Vi vet at det noe vi gjør som gjør at vi blir sittende fast i den der gropa som vi på en måte lever i. Og så prøver vi å gjøre noen ting for å snu dette her rundt, for å forandre på dette her i livet vårt. Og så begynner vi med en gang å kjenne på den her motstanden. Vi begynner med en gang å kjenne at kroppen vår og sinnet vårt på en måte kommer til oss og sier at du skal ikke forandre deg. Er det ikke best om du bare fortsetter å være akkurat på dette her stedet hvor du i livet ditt? Og det det de fleste av oss ender opp med å gjøre, ikke sant? Vi ender opp med å sitte fast i en sånn status quo, hvor vi bare er på akkurat det samme sted, og ender opp med å bare gå rundt og rundt og rundt i en sånn hamsterhjul, ikke sant? Og egentlig aldri komme av flekken. Så hva det mine studenter gjør annerledes? Hva det som gjør at de som tar mine kurs og som med meg på coaching, at de klarer å ta det skrittet ut av dette her hamsterhjulet og komme seg videre i livet sine? Hva det som hemmeligheten? Jo, og det har jeg lyst til å dele med deg i dag, sånn at du også kan få begynne å bruke den her teknikken, fordi dette her det så kraftfullt for å skape positiv forandring i livet vårt. Og det du trenger for å komme videre i livet ditt, det tålmodighet. det kunne du visst selv, ikke sant? Det vet du antageligvis selv, at det tålmodighet som det som står i veien for oss. Men allikevel så det noe som vi ikke fokuserer på, ikke sant? Vi setter oss disse her målene våre, og vi har disse her ideene våre om hvor vi skal komme i livet vårt, og når vi inspirerte, så har vi en sterk følelse av hvordan det skal bli å komme dit. Og så møter vi på motstanden, ikke sant? Og så forsvinner ideen vår om hvor vi skulle ut av vinduet. Og så det bare snakk om et par dager før vi tilbake på vår vante, gamle kurs. Er ikke det sant? Og i dag så har jeg lyst til å snakke med deg om en bitt liten tanketeknikk som du kan begynne å bruke i dag for å snu dette her rundt. For å hjelpe deg å starte opp en positiv forandring som varer i ditt liv. Og dette tanketrikset, det heter hva om. Og jeg vil at du prøver dette her sammen med meg nå. Jeg vil at du lukker øynene dine, og så vil jeg at du ser for deg i hodet ditt noe som du ønsker deg. Om det å miste noen kilo, eller om det å finne en ny kjæreste, eller om det å tjene mer penger, eller om det å bli mer lykkelig. Hva det måtte være for deg. Se for deg inne i hodet ditt at du på vei mot det som du ønsker deg. Og så vil jeg nå at du ser for deg inne i hodet ditt fortsatt at du møter motstand. Du våkner kanskje om morgenen, ikke sant? Og så sier du til deg selv at nei, i dag så gidder jeg ikke å trene.
lag et bilde i hodet ditt av hvordan denne her motstanden kommer inn i livet ditt. I dag så orker jeg ikke å meditere. I dag jeg for sliten til å meditere. I dag jeg for... I dag så gidder jeg ikke å se på kurset. Eller i dag så gidder jeg ikke å gjøre dette eller dette. Ok. Og så vil jeg nå at du, inne i hodet ditt fortsatt, lager deg en liten plan. Hvis det skjer, hva skal jeg gjøre da? Hvis du har planlagt at du skulle meditere, og så står du opp og så tenker du at nei, det gidder jeg ikke nok. Hva skal du gjøre da? Hva skal du si til deg selv? Kanskje du skal si at jo, det skal du fordi det bra for deg. Eller du skal si til deg selv at jeg kjenner at det motstand, men jeg skal gjøre det likevel. Og nå vil jeg at du tar fram en notatbok, og så vil jeg at du skriver ned denne her hva om reglen i notatboka din. Så at du har det skrevet ned, fordi da er det mye sterkere, ikke sant, i hodene våre. Da betyr det noe for oss. Gjør det nå. Hva skal du gjøre når motstand dukker opp i livet ditt? Og jeg lover deg at når du gjør dette her, det kommer til å forandre livet ditt. Fordi du kommer til å bli så mye flinkere, fordi nå har du en plan, ikke sant? For hva du skal gjøre når motstanden kommer inn i livet ditt. Når kroppen din forteller deg at det ikke nå du skal forandre deg, det kan du gjøre senere. Så har du en plan for hva du skal svare til kroppen. Du har en plan for at du skal si at jo, det skal jeg faktisk. Dette her faktisk min tid for å finne mer lykke og mer selvtillit og mer penger og mer glede i mitt liv. Jeg håper at du synes denne ideen var bra. Og hvis du gjorde det, så håper jeg at du har lyst til å klikke på liker, og jeg håper at du har lyst til å abonnere på YouTube-kanalen min, eller like meg på Facebook, eller hvor du måtte se denne filmen. Og så håper jeg at du har lyst til å legge inn en kommentar til meg, og fortelle meg hvordan denne ideen traff deg. Og hvis du ikke har lyst til å legge inn en kommentar, så kan du også skrive en mail til meg. Eller du kan kontakte meg på Messenger gjennom Facebook-siden min. Og jeg svarer på alle kommentarer, og jeg synes det utrolig hyggelig. Tusen takk for at du kom og så på i dag. Jeg heter Trond Strømli, og hvis du har lyst til å lære enda mer om hvordan lykke og mindfulness kan forandre ditt liv, så legger jeg meg en link under filmen her til et gratis kurs som jeg holder nå om dagen, som kommer til å virkelig sette fart i din personlige vekst. Takk for i dag, og så ses vi igjen om ikke så veldig lenge. Ha det bra da!